Siste uken før skolestart arrangeres det byfest i Kongsvinger. En tradisjonsrik fest med varierte tilbud. Det var Åge Aleksandersen og Sambandet som var det store trekkplasteret på åpningsdagen, og sammen med europeisk matmarked var det duket for både rockefår og rockefot. Vi skal høre litt nærmere om hva dette dreier seg om. Dette er da et europeisk marked som er i Kongsvinger for tredje året på rad, og her finner vi oster og pølser og sjokolade og kaker og godis. Og hvor kommer dette fra? Fra hele Europa. Det er fra Spania, Frankrike, Portugal, Italia, Nederland. Og det er de beste råvarene du finner. Og vi ser jo publikum her, de kjenner seg igjen fra en del ferieturer de har vært på. Så det er veldig artig å få de hit. Dette er jo tredje året dette her arrangeres i forbindelse med byfesten. Og hvordan tar folk imot det? Veldig positivt. Veldig positivt. Det er, og det er jo veldig kvalitet. Noen sier det er litt dyrt, men kvalitet koster, det vet vi, og det er ingen tilfeldighet. Så veldig positive tilbakemeldinger, og jeg får mange sånn, vi gleder oss til de kommer tilbake. Så det er litt spesielt å ha det her. Her har vi da sjefen for markedet, som driver og lager noe spennende greier. Jeg var selv her og kjøpte lunsj i dag, og det er flere som bruker torsdagen og fredagen da, til å kjøpe lunsj. Så vi kan jo spørre litt hva det er han driver og lager. Hello. Hello. What you're making now? I'm making it's called chicken provençal. It's it's a dish typical from south of France. It's chicken with lots of herbs, tomato sauce and olives. I had it for lunch, so I know it's very good. You enjoyed it? Yeah, very much, very much. Er det en selvfølge at dere får dem til å komme hit? Nei, det er ikke det. Det er det ikke. De er, som du sier, tredje året, og de er jo avhengig av å selge. Så det blir en oppfordring til folk å handle, selvfølgelig. De kommer jo ikke tilbake hvis de ikke selger noe. Sånn er verden, så det er ingen selvfølge. Hvor mye folk blir det her i dag? Nei, vi regner vel med en 4-5 tusen utover kvelden, ganske sikkert. Så da får vi både ost og pølser og rockefoten bein å gå på. Ja, og det fikk det. Mellom 4 og 5 tusen fant veien til markedet denne torsdagskvelden, og selv om værgudene ikke var helt på folkets side, dro Åge og Sambandet stemningen helt til topps. Og vi konkluderer med at det ble nok en vellykket byfest i Kongsvinger.